Når jeg var yngre, så var det en gutt i nabolaget vårt som forsvant. Fordi mor hadde satt han fra seg ut forbi en kafé. Og så viste det seg at det var to eldre gutter som hadde tatt han og hadde lekt med han. Jeg har fått jobb. I Danmark. I Danmark? Jeg får nesten hilsa ordentlig på deg. Anna, jeg er prest her. Jeg har ofte bedt om at det skal komme noe godt ut av at Jens ikke har noen far. Det er litt naivt å tro at det skal komme noe godt ut av alt som er dårlig.